Only one life, 'twill soon be past. Only what's done for Christ will last. You're not David! But a woman should be nothing more or less than what God made her to be. Tør du å stå for noe som kanskje du blir spottet for? Det betyr det! Ladies, you are not enough. And that's okay. Velkommen til Sarapodden, en podcast av Jente for Jente, som tar opp sentrale tema om det kristne livet. Mitt navn er Cecilie. Og mitt navn er Vilde. Og om du ikke ønsker å støtte arbeidet og sette pris på Sarapoddens episode, så kan du ikke vipse til 692-607. Det er Teologitavla som produserer podcasten Sarapodden. Og vi har et nytt tema for denne episoden, og det er et spørsmål som vi har stilt. Er det stress å få barn? Og vi skal jo snakke litt om morsrolle. Og vi har fått med oss en veldig fin gjest. Det er Mette Fladstad Alexandra Vicene. Velkommen. Takk. Og du er jo en venn av oss. Vi har kjent deg i noen år, og kan være at det er noen som hører på også. Kjenner til navnet ditt fra dagen, der er det en artikkel om det, der det står litt om det vi skal snakke om i dag. Mm. Kan du fortelle litt om deg selv, Mette? Ja, hva er det å fortelle? 27 år, snart vært gift i 4 år med Gedrus. Jeg har vært mamma i litt over et år, hjemmeværende. Ja, liker å være ute og spise god mat og være med venner. Ja. Jeg tror det, ja. Det hørtes veldig bra ut. Og det som du nevnte i den artikkelen, det er jo litt om det som vi skal snakke om i dag. For det er jo flere og flere som sier, som i hvert fall jeg hører i sosiale medier, som sier at de for eksempel ikke ønsker å få barn. Du har flere og flere influensere som gjenger ut og sier det, og at man er opptatt av å skulle få seg utdannelse og karriere. Men det er jo et problem i samfunnet da, at vi faktisk får for få barn. Og jeg måtte inn og sjekke litt. Og jeg så at altså i Norge på landsbasis så er gjennomsnittsalderen 30,2 år for altså de som er førstegangsfødende. Og så har vi hatt 20% færre fødsler i løpet av 20 år. Og jeg ble veldig overrasket når jeg gikk inn og sjekket. Det er vilt. Ja. Men vi ville snakke om hvilke tanker hadde du om det å få barn før du selv ble mamma, for du er jo mamma. Hvordan det skulle være, ja. Eller? Ja. Jeg så veldig frem til å bli mamma. Men mine tanker om det var nok en mulig litt romantisert av hvordan det ble vist på sosiale medier, og hvordan andre snakker om det. For jeg føler vi har manglet litt den kanskje ærlige stemmen om det også, hvor vanskelig det kan være. Så jeg tenkte at det var på en måte, kom til å være en litt sånn sidegreie av mitt liv. Jeg kom til å leve et litt, fremdeles et ganske fritt liv, hvor jeg kan gjøre hva jeg vil. Og at det å få barn skulle være en sånn, noe som følte meg på siden. Og at det skulle være kjempekoselig og ryddig og harmonisk. Så jeg var nok veldig farget av sosiale medier og hva folk fremmer om det å ha barn. Samtidig som at jeg har jo nevøer også, så jeg vet jo hvor vanskelig det kunne være. Men jeg tenkte bare at ikke det kom til å skje meg. Eller ikke, det kom til å være noen mørke dager for meg. Ja, for hvordan var det når du faktisk da ble mamma? Hvordan på en måte brøt det veldig med forventningene dine? Ja, det gjorde det. For det første så hadde jeg klart ikke å se for meg hvordan det var å ha et eget barn. Eller hvordan han heter Ask da, hvordan han skulle se ut. Så det var bare det var jo et under, og helt lydelig når han kom på brystet mitt, og jeg kunne se ham for første gang, og liksom faktisk skjønne at det var en baby inn i magen min hele tiden, selv om jeg ikke nesten trodde på det.
Men det brøt jo med det romantiserte bildet jeg hadde av det. For det er et fulltidsarbeid, og det krever veldig mye å få barn. Det er ikke bare noe du gjør på siden av alt annet. Min karriere og mitt familieliv og mine venner. Det er ikke noe jeg bare gjør på siden, men det ble en veldig stor del av meg. Og jeg ble plutselig mamma på fulltid. Og det inngår i alle de andre arenaene som jeg før ikke var mamma. Ja. I den artiklen om deg i dagen, så står det litt om at du fikk en sånn identitetskrise. Mm. Vil du fortelle litt om det? Ja. Det kom jo med at jeg var vant til å være en sånn spontan jente som kunne være med på hva som helst. Når veninner sendte meg melding 7-8 på kvelden at de skulle møtes, så kunne jeg være med. Ja, også liksom, man pleide å produsere ut og jobbe, man pleide å studere. Og da, når jeg fikk barn, så ble det på en måte, de tingene der ble ikke mer, på en måte. Og det oppstod et vakuum der, og da følte jeg det som en identitetskrise på mange måter, fordi det som alltid hadde pleid å være med, var på en måte ikke meg lenger. Og hvordan jeg følte at mine venner så på meg, eller opplevde meg, jeg klarte ikke å leve opp til det. Så det kjente jeg på som vanskelig. Og så har det vært en prosess å liksom falle til ro som mor og akseptere det. Og når man gjør det, så blir det bare bedre og bedre. Ja. For det var jo noe av det som den artikkelen handler om. Det er at du har valgt å være hjemme. Mm. Og det har vi jo lyst til å komme litt inn på. Jeg tror ganske mange mødre kan kjenne seg igjen i de tingene som du beskriver om det å være mamma. Mm. Men hva tenker du på en måte om hvordan samfunnet er nå når man snakker om jobb sammen med mammarollen? For det at mye i samfunnet er jo lagt opp til, ikke sant? Det at man skal, at begge to skal kanskje være i full jobb. Altså, tror du det kan gjøre at folk blir mer sliten? For det er jo som du sier, at man blir jo, altså man kjenner at det i seg selv å være mor er jo som en fulltidsjobb. Ja, det, ja, jeg skjønner at det er svært stressende å få barn når vi lever på den måten som vi gjør. Altså, det er en tanke om at du skal føde, og så etter bare noen fåtals måneder, så skal du levere ungen din i barnehage, og så skal du tilbake i full jobb. Og da er hverken mor eller barn klar for det, så det blir en sånn indre konflikt der, og uro. Og så i tillegg, så er det bare, hverdagen blir jo bare helt umenneskelig, gjennom at du skal stå opp tidlig på morgenen, rushe, få på tøy, spise frokost til barnehage, levere i barnehage, gå på jobb, kanskje være på jobb til 4, komme hjem, spise middag, stell. Du rekker jo ikke å være sammen. Og du rekker ikke, eller kvalitetstiden du får her på slutten av kvelden når alle er utkunket. Alle er jo kjempeslitne. Så jeg ser ikke på det som en veldig bærekraftig måte å leve på. Men så er det jo, det er vanskelig, fordi at for noen så går det rett og slett ikke opp å gjøre noe annet. Men for mange så kan man nok gå en ekstra mil for å prøve å få det til. Og leve på en annen måte. I samfunnet da, så blir det også lagt opp til på en måte at en skal jage etter å være sånn karrierekvinne. Og at en skal finne seg selv kanskje før en får barn, at en skal ut og reise og oppnå alt og så få barn. Har du noen tanker om det? At liksom at alderen for førstegangsfødende blir såpass høy da? Ja. Vi lever jo helt klart i et veldig individualistisk samfunn, og det føler jeg
man både ser på sosiale medier, men også utenfor, at vi lever i et samfunn hvor det har blitt en veldig stor verdi, eller ja, en veldig stor verdi å skulle skape seg selv. Vi skal skape en fasade som vi egentlig vil at andre skal se på, at ser bra ut. Og det er ofte gjennom karriere. Samfunnet vårt legger veldig godt opp til det også, at du må ha en master, for eksempel i dag, for å komme ut eller ha en god jobb. Men ja, vi verdsetter det arbeidet som skjer utenfor hjemmet, det som gir penger i skattekassa. Det er hvordan vi verdsetter som samfunn, eller hva vi ser opp til. Og da tenker jeg også at mange kvinner selvfølgelig også blir med på det, og tenker at det er det som er verdsatt. I tillegg så har vi en veldig sånn opphøyet tanke om sikkerhet i dagens samfunn, med at vi må jo ha fast jobb, vi må ha enebolig og bil, og vi må ha en eller det må være stabil inntekt før vi tør å liksom få et barn. Og jeg tenker at vi nødvendigvis ikke trenger det, og at ja, beste alder å få barn på er når du er yngre. Det er i begynnelsen av 20-årene. Men det er ja, hva vi verdsetter. Ja, for det er en ting som jeg har tenkt på, at når man snakker om at man er hjemme, så kan man si, ja, jeg er bare hjemme. Som på en måte, det høres ut som at du har gått litt sånn ned i gradene, i stedet for å jobbe, for det at det vi egentlig verdsetter høyt, det er altså få en karriere, eller hvis du klarer å jobbe så mye som mulig som kvinne, så er det det som på en måte er det beste, eller det er idealet å kunne jobbe fullt. Ja. Og så, men hvis du bare er hjemme, så er det som du har gått ned i gradene, eller at du... Ja, at du prioriterer på en måte mindre deg selv egentlig, men det handler jo egentlig om hva man ønsker å verdsette, og jeg vil jo i hvert fall ikke si at det å gå ned i, stilling for eksempel, er også på en måte ta et dårlig valg. Det er jo fordi at du setter noe annet høyere, som er familien da. Ja. Så hvordan har du på en måte opplevd det? Fordi at du har tatt noen andre valg i dette. Hva mente du? Med å liksom være hjemme, og det å jobbe, det med å jobbe mindre for eksempel, eller det å være hjemme. Har du følt det som at du har tatt veldig annerledes valg sammenlignet med andre? Ja. Og, men det, jeg har på en måte alltid kjent at det er riktig å gjøre, å ta valg fordi at jeg nettopp tenker at det er det, til det beste for barnet mitt og familien min. Men også andre folk jeg har rundt meg, at jeg er hjemme på dagtid. Men, unnskyld, kan du gjenta spørsmålet lenger til? Ja, bare litt om forskjellen på om du føler at du har tatt et veldig annerledes valg, om du føler at du har skilt deg veldig ut med å være hjemme, kontra og sånn som veldig mange andre, og komme seg raskt ut i arbeidslivet igjen etter at man har fått barn. Ja, nei, det har kjentes vanskelig, fordi at, ja, nettopp samfunnet legger opp til at man verdsetter det arbeidet som skjer der ute, og ikke det som skjer hjemme. Det er det som gir penger i kassa. Og selv om jeg er kristen og har verdien min i Gud, så har jeg møtt på en vegg der, fordi at ja, jeg trodde jeg hadde fulgt og helt, eller man tror man har fulgt og helt identiteten sin i Kristus og i hvem man er i han. Men også der kjente jeg på at her har jeg veldig mye verdi i hva jeg gjør. Og da har det kjentes ekstra vanskelig å være hjemme og ta det valget. Men så har jeg også, jeg synes det har vært litt gøy, for jeg har lest en bok som snakker om feministiske trender eller bølger, og i den så snakker om Simone de Beauvoir. Jeg klarer ikke å uttale henne. Vil dere prøve? Nei, ikke bare. Simone de Beauvoir, som da var en feministisk eksistensialist. Og hun snakket om at det verdifulle arbeidet, eller det som gir et menneske verdi, det er å utrette noe i samfunnet og tenke store tanker. Og det var noe man da, på den tiden, vet ikke, 40-50-tallet, forbandt mer med mannen, fordi at han var ute og gjorde det. Og hun mente jo at kvinnen skulle trakte etter det, og det var ikke, hun mente at det var ikke det som skjedde når du fødte et barn, og ble hjemme og måtte gjøre repeterende
oppgaver, at da nedgraderte du deg selv. Og jeg vet ikke, når jeg leste det, så ble jeg litt sånn, det er jo den konflikten jeg kjenner på. Liksom, det er jo det jeg kjenner på, hvorfor jeg kjenner at det er mer verdifullt å være der ute, og hvorfor mye, eller mange av oss tenker det. Mye av det hun sa. Og det er egentlig ikke noe jeg har så veldig lyst til å følge. Så jeg synes det har vært vanskelig, men jeg finner veldig glede av å gjøre det til Guds ære. Og fordi jeg tenker at det ærer han å være hjemme med et barn som kanskje samfunnet tenker at ikke er like verdifullt som å være lege eller jobbe i samfunnet. Da. Ja, for det er en sånn ting som jeg har tenkt litt på, at hvorfor skal det være sånn at idealkvinnen er på en måte karrierekvinnen, som ikke, gjerne ikke trenger noen mann heller, og som ikke har tid til å være sammen med barna eller familien sin, som er for sliten til å være hjemme, fordi at da er man sliten etter å ha vært en hel arbeidsdag på jobb, og som skal ha barna så fort som mulig ute i barnehage, og så lenge som mulig på skolen, og liksom stille meg selv spørsmålet, hvorfor er det det som er egentlig idealet? Og jeg tror jo at vi som jente kjører oss selv ned i grøfta da, med en sånn tanke, for man kan tenke at ja, men det betyr at kvinnen skal opp og frem, men jeg tror at det er egentlig en mapp på som gjør oss mer slitne, og gjør mer vondt både for oss selv, men også familien da. Ja. Så, ja. Jeg er enig, og litt sånn som det jeg mente med henne, Simone de Beauvoir, at hun vil jo tenke at man da skal, det er verdifullt å bevege seg vekk fra det å være kvinne, altså bevege seg vekk fra det kroppslige med det å være kvinne, og ikke la seg binde opp av det, og få barn. Men ja. Det høres jo helt tullet ut, bare for å si ja, men jeg tror det fremdeles ligger litt der, som en sånn tendens, at men jeg er helt enig, det er jo tullet det. Det er jo det beste. Men vi vil jo veldig gjerne utjevne forskjeller i det. Ja. At ikke liksom kvinne skal være kvinne, og mann skal være mann, men ja. Ja. Og det er jo litt interessant, for når vi snakker om disse tingene, så betyr ikke det at vi sier at det er galt av en jente å være ute i jobb, bare som ingen som hører på misforstender de tingene, for det er noen har mulighet og kanskje frihet, og kunne være litt fri og fleksibel i arbeidstid og sånn. Men det handler litt om hvilke verdier man har i bånd da, og hva man ønsker først å prioritere. Ja. Og det har jo vært faktisk en sånn debatt oppe nå, med er det Tradwife det heter? Altså, jeg vet ikke om du ikke har fått med deg den debatten, men det handler jo om de tradisjonelle kjønnsrollene. Og nå sier jeg ikke mye at vi kan stå inn forbi alt som er inn forbi det, men det handler om at det er en motreaksjon da, på det som er vært, der alt skal være helt likt, til at mange vil gå tilbake igjen til de tradisjonelle kjønnsrollene. Og jeg leste i VG, for nå er det en uke siden jeg leste den artikkelen, og det sto i VG at en mildere versjon av Treadwife finner vi også i de tradisjonelle bibelbeltene på Sørlandet. Det sto at her finnes det kommuner hvor 7 av 10 kvinner jobber deltid, og Agder er fylket der norske kvinner tjener minst og tar ut mest i kontantstøtte. Men jeg synes det var ganske morsomt da, for det sier jo noe om at her er det jo, altså på Sørlandet, så er det jo veldig mange som er kristne, eller som har mange av de verdiene i bånd da. Og det viser jo uansett noe om hvordan man prioriterer da. De gjør det. Kanskje mer her på Sørlandet. Ja, ja. De gjør det. Tilbake litt til det du sa i sted. Så er det jo ikke sånn at bare lønn og arbeid er arbeid med verdi. Og jeg leste en artikkel, det var jeg som skrev at hun syntes det var så vanskelig når hun fikk barn, ett, og i hvert fall når hun fikk 2 barn, sa hun, fordi at da hun følte at sånn, i forhold til menigheten, da, at hun kunne være i tjeneste lenger, og hun hadde ikke tid til det, men hun måtte bare være hjemme, liksom. Og det var ikke noe verdi i det. Altså, hun følte på det da. Og at ok, betyr det at hun da kan være til nytte for menigheten før barna blir voksne. Men så skjønte hun at ok, men når hun er hjemme, så disipler hun jo barna. Det er en kjempeviktig rolle. Det er en så stor oppgave vi har blitt betrodd av, som har betydning for hele livet til barna, og liksom i generasjoner fremover. Ja. Så det er, altså, en må ikke se for smått på det å være hjemme. Som du sa, Cecilie, liksom bare være hjemme, det er jo på en måte, altså, det kan være at jeg ikke er helt nøytral nå, men jeg synes det er større jobb enn å være i jobb. Det er en så stor oppgave og så mye ansvar. Ja. Ja. Men det er sant det.
Men hvordan løser du ikke det, for å gå litt mer konkret inn på det, hvordan løser du ikke dette praktisk da? For det kan jo hende noen tenker at oi, de har egentlig lyst til å kunne være mest mulig hjemme. Og det kan jeg si for meg selv, jeg er jo ikke barn, men det er jo noe jeg har tenkt mye på, at det, og jeg håper det kan ordne seg på en sånn måte. Men hvordan løser du ikke det praktisk? Praktisk. Nå er jo jeg den som er hjemme, 100%, og Gedrus jobber. Og det klarer vi på mange måter med at man reduserer hva man bruker penger på. Og tenker litt fornuftig rundt det. Ja, jeg tror det også er en tendens, eller sånn, det er litt vanskelig å snakke om dette. Fordi at det er mange som, det kan være situasjoner hvor du bare ikke har ressurser til å klare å være hjemme. Og at du egentlig skulle ønske at du kunne det. Men samtidig så tror jeg nesten, eller veldig mange av oss i Norge har mye bedre økonomi enn det vi tenker. Så det handler om å være bevisst på forbruk, og det handler om å være bevisst på, ja, trenger jeg den dyreste bilen? Trenger jeg to biler? Trenger jeg hytte og båt? Trenger jeg dette huset til 4 millioner? Eller kan jeg nedskalere? For det er faktisk snakk om, kan man nedskalere? Fordi at mange har bindt seg opp til store lån i dag, og ja, da går det ikke. Du må betale høyvis med renter og avdrag. Men så er det også et spørsmål når barna er så unge, kan man nedskalere for denne tida, og kanskje tenke annerledes når de er litt eldre. Det er kanskje litt liksom provoserende å si, men jeg tenker at man kan gå så drastisk imot det da, eller møte på det. Men ja, det er litt sånn vanskelig og betent, men jeg tror flere i Norge har mulighet til det enn det, enn det det som gjør det. Og det handler faktisk litt om hva man ønsker å prioritere, for man prioriterer mye. Hvis man har mulighet til å være hjemme, så har man mulighet til å bruke mer tid med barna sitt, med familien sin. Men hvis man velger det vekk, som jeg også tror at mange gjør, fordi at vi putter så mye identitet i arbeid, så ja, nå mister jeg det litt. Nei, men det var ja. Veldig fint. Etter dere fikk Ask, ja. Hvordan har ekteskapet endret seg? Ja. Til bedre eller til verre, holdt jeg på å si. Det er sikkert mange som ikke har barn, og som på en måte kanskje bekymrer seg over det. Ja, det synes jeg helt klart har vært en utfordring. Fordi at man er helt nye som foreldre. Man har aldri gjort det før. Man er på underskudd med søvn og mat og alt. Det kan være vanskelig i begynnelsen å finne tid til hverandre, fordi at man har et baby som, eller en baby som trenger det, men også du vet liksom ikke helt hva du skal gjøre på begynnelsen, så du vil jo være litt ekstra på. Men jeg føler at det har blitt litt bedre og bedre nå som man har blitt eldre, og man blir mer sikker i sin rolle, at ja, så finner man mer tid sammen også, og jeg vokser i rollen som foreldre, blir mer trygge, og da kan slippe litt taket på det også. Men du må være mer intensjonell med tida di. Men det må du generelt når du blir foreldre. Du må være kjempeintensjonell for å få ting gjort. Og det tenker jeg er en god ting da. Og ja, men jeg tenker ikke det å få barn ødelegger. Det gjør bare et sånn pluss, og så er det bare helt nydelig å se Gedrus som pappa. Så jeg får jo se noen helt nye aspekter med mannen min, og han får se noe nye med meg, og så gjør vi en sånn felles, fantastisk oppgave sammen, som bygger oss sammen. Ja, for hvordan du ikke opplevde det, Vilde, for det er ikke så lenge siden du ikke heller fikk barn. Nei, det er egentlig litt det du sa på slutten, at vi har kanskje mest opplevd at det har vært positivt for forholdet vårt. At vi har fått se hverandre komme i ny rolle og vokse i det, og at vi har liksom et felles prosjekt som vi
liksom holder på med, som vi er veldig glad i. Og så synes vi også, eller jeg tror også at vi har blitt flinkere til å på en måte sette av tid, at liksom i morgen så skal vi gjøre det. At det var kanskje før så man litt sånn, hvis en hadde tid, så brukte en tid sammen, men nå er man mer intensjonell da, som du sier. Fordi at en har lyst til å bruke tid med det lille prosjektet. Ja, ja. Det har vært veldig positivt for oss. Det er fint. Men mange tenker jo at det også å få barn, at det er stress, ikke sant? Eller, og at derfor vil mange ikke få barn, som vi hadde det liksom i introduksjonen her. Men tenker du, altså, det er kanskje litt litt av spørsmålet, men er det verdt det? Burde det at, eller gjør det at det er såpass stress, at nei, da burde man aldri få barn, fordi man heller skal bare leve livet og gjøre det man selv har lyst til. Hva er dine tanker om det? Nei, det er helt klart verdt det. Det er jo noe som er stress, men så er det andre ting som... Jeg bare tenkte på det at det har gjort meg til en litt mindre stresset kvinne også, fordi at jeg blir mer plantet hjemme. Og jeg blir mer... det er godt for oss å liksom fokusere på små oppgaver, i stedet for alltid løpe ut og skulle utrette veldig mye stort. Så det har gitt meg hvile, på en måte. Og så tror jeg det også, sånn som vi snakket om i sted, at det handler mye om samfunnet, og liksom, man kan velge å leve litt annerledes enn det samfunnet forventer med den der uka som er ganske stressende, og velge å leve litt annerledes, og da er det kanskje ikke så stress. Så jeg tror man må være mer intensjonell i dag, for at ikke det skal bli så overveldende. Og så er det er bare en gave fra Gud. Og det blir bare gøyere og gøyere. Og det er de menneskene som skal være med deg resten av livet. Det er de som skal følge deg når du blir gammel. Og nei, jeg synes det er en fantastisk gave. Hva synes du, Ville? Altså, det er jo klart det er stress. Ja. Men det er klart det er verdt det. Ja. Men det er litt som du sier da, at selvfølgelig er det stress hvis målet er å leve opp til samfunnets forventninger på alle andre områder. Hvis du skal være karrierekvinne, og altså, hvis begge skal jobbe fulltid, og man skal på en måte få til alt mulig, så går ikke det. Nei. Det er ikke nok timer, og det er ikke nok, altså du er ikke vågen så mye i løpet av en dag. Så en må på en måte prioritere hva en synes er viktig, om det er familie som er viktigst, så er det du prioriterer, og da blir det ikke like stress. Ja. Selv om det er mye, mannen min har forklart at det han har gjort mest det siste året, det er å pakke inn og pakke ut av bilen. Så det er mye... Mye ting og mye stress. Logistikk. Ja, det er mye logistikk. Ja. Og så tenker jeg, det er jo lov at ikke alt er perfekt i begynnelsen. Det er lov at man ikke får alt til. Ja. Og at man på en måte normaliserer litt det. At man trenger ikke vite alt før man blir. Man trenger ikke kunne alt, for det er ting man lærer underveis. Og som du sier, med at ting kan bli bedre og bedre. Og sånn kan det være ekteskap også. At mange sier jo at den første perioden er det mest krevende, fordi at det er alt så nytt. Men så kommer man jo inn i en rytme etter hvert da, hvis man klarer å jobbe sammen, og kanskje bli enda mer knyttet sammen enn det man var før. Absolutt. Og ja, man blir tryggere og tryggere som, i den rollen som mor, også ektefelle da, men som mor, og da avtar stresset. Og så har jeg bare lyst til å si at det betyr ikke at du... Vel, eller blir man mor, så kan man aldri gjøre noe annet igjen. Men det er kanskje også en prioritering at kanskje ikke jeg skal gjøre alt på en gang. Kanskje at jeg kan velge å være mamma nå. Og så er det de første, man får aldri de årene igjen. Og det gjør man ikke. Og de er så viktige for barnet. Å liksom være nær på de når de er så små. Og så kan man også velge senere å ta en karriere eller jobbe mer. Hvis man tenker at det er noe man har lyst til. Ja. For det er en sånn ting jeg har tenkt på, at mange tenker at de blir lykkeligere hvis de bare kan gjøre alt de har lyst til. Ja. Men jeg tror ikke man blir lykkeligere av å bare kun prioritere seg selv, av å bare fylle på alt det som jeg har lyst til. Men jeg tror det er mer meningsfullt når du kommer til
altså du kommer til et punkt i livet der du må leve for noen andre enn deg selv. Ja. At ikke det er bare meg selv hele tiden. Jeg tror ikke det gjør meg mest lykkelig. For så har du oppnådd alt i livet, og så, så sitter du der når du er gammel, da, så har du ingen andre. men jeg tror at det å legge ned sitt liv da, for noen andre, jeg tror det vil være mer meningsfylt, og jeg tror ikke det beste for altså, som menneske eller som kvinne, at man bare gjør alt man har lyst til hele tiden, og bare prioritere seg og sitt. Nei, og det er det verden forteller deg at du skal. At frihet er at du kan gjøre hva som helst enhver tid, og at du er den viktigste. Men å følge Kristus er noe helt annet. Mm. Der er frihet å legge ned sitt eget liv. Og det finnes ingen annen rolle som, hvor jeg får lov til å gjøre det mer enn i det å være mamma og ektefelle. Det tvinger meg daglig til å måtte legge ned mitt eget liv. Mine egne basale behov, eller bare det å gå på do, eller ta en dusj, blir liksom litt mer interessant når man går et par. Eller med mindre pappa er hjemme også, og man kan liksom tysle av gårde. Men ja, ja. Det tvinger deg til å bli mer lik Kristus, og det er målet vårt. Ja. Vi vil gi han ære. Som mamma så kan man jo føle på stress med alt som må bli gjort og alt som burde vært gjort og alle meninger rundt og, ja. Du har delt litt tanker tidligere om det å være mamma og liksom kjenne på stress. Ja. Har du lyst til å dele det her også? Det du tenker på. Ja, det jeg tenker på. Ja, det handler egentlig om at jeg er en jente som elsker å få ting gjort og ha ting på selv. Og så er det bare helt sinnssykt vanskelig å få til fullt og helt når man er mamma. Det er sånn, har jeg vasket opp noe, så har han spist noe nytt 5 minutter etterpå, og så må jeg vaske det igjen. Og så vil jeg egentlig bare sette meg ned, og så er det også klesvask. Så det er alltid veldig mange gjøremål som må gjennomføres. Og man kan bli stresset og overveldet av det. Men det som hjelper meg å tenke på, det er at ja, det viktigste som har måttet bli gjort i denne verden er allerede gjort. Og at Jesus døde på korset for våre synder, det er det aller viktigste som har skjedd i historien og kommer til å skje. Og ja, det gir meg hvile å tenke på det, at jeg må ikke klare alt i dag. Det er ikke nødvendig, livsviktig. Det er ikke det viktigste. Det viktigste er at han døde på korset, og at jeg kan hvile i det i dag. Og det, ja, det er det viktigste. Og det er ikke det viktigste å ha en karriere, for så å si. Ja, det er ikke viktigst å, alt vi tenker vi må, i denne verden. Det viktigste er at han døde på korset, at vi har fått lov til å ta imot den gaven. Så ja, det synes jeg, det gir meg hvile å tenke på det. Grunne på Guds ord. Ja. Når det stormer. Ja. Og da kommer vi litt inn på det som vi lyst med mot slutten, at det, hva sier egentlig Bibelen om det å være mor? Og da tenker jeg med en gang på noe som stender i Titus kapittel 2. Der stender det om at de eldre kvinnene skal lære de unge kvinnene å elske mann og barn, leve forstandig og rent, ta ansvar for hjemme og unnånd seg sine menn, slik at Guds ord ikke blir spottet. Og det verset har vi jo lest tidligere i Sarabod, men det, når jeg leser det, så ser du bare liksom det er så naturlig, og du ser at på en måte vi som kvinne, vi som jente, har på en måte et annet type ansvar da, enn mannen. Og ja. Altså, ja, selvfølgelig så gjenger du litt i hverandre, ikke sant? I en relasjon, så er det ikke sånn at du kan bare sette et klart skille, sånn, det gjør du, det gjør jeg, men du ser at det med å ta ansvar for hjemme, at det er på en måte, det er ikke tilfeldig, at det er på en måte, det er noe som er nedlagt i oss, og så betyr ikke det at det er lett, og at alt bare gjenger automatisk, nei. Og sånn, eller at det ikke er noe man må jobbe med, men du ser liksom at det virker som at det er en sånn høy prioritering da, fordi at det er noe som er nedlagt av Gud i oss som jente, som ikke er noe, det er, altså det er meint til å være noe som er fint da. Og
Og det å være mor og være ektefelle, altså det er et kall da. Mm. Og ikke noe som er på en måte langt nede, eller noe som ødelegger livet, eller, men på en måte det er en del av livet da, som, ja. Som er meningen som man skal leve i. Og det synes jeg har vært så fint for min del, for jeg, ja, jeg har lenge liksom spurt om hva skal jeg gjøre, Gud? Eller hva, hvor skal jeg være? Hvor vil du ha meg? Og så, når jeg hadde født, så følte jeg nesten, eller man ble nesten født selv på en måte, man ble født inn i et kall til å være mor resten av livet. Og det har gitt mitt liv så mye mening. Og det er også et kall jeg ønsker å nå ta vise valg i forhold til. Det er det kallet jeg først og fremst har gitt nå. Å få sørge for han å være, eller gå mot min mann også. Og så skal jeg ta valg ut ifra det. Og om det er å være hjemme da, som jeg tenker det, så for å gjøre det, det gjør det jo mindre stressfritt også, livet vårt, eller at vi får det bedre sammen. Så vil jeg jo det. Selv om jeg skal, det er ikke alltid lett, men jeg vil det. Ja. Og sånn er det jo med andre tjenester, ikke sant? Mm. Altså når man snakker om kall, ikke sant? Og da kan man jo trekke parallell til, ja, når folk er veldig opptatt av, hva skal jeg gjøre? Mm. Så er det jo ingen, da, alle skjønner jo det, at det betyr ikke at fordi at du gjenger inn et kall, så kommer alt til å bli lett. Nei. Men du vil det uansett, fordi ja. At det ligger noe dypere der, da, ja. Som du vet at, ja, men det er dette jeg skal uansett, så kan det bli tøft. Mm. Men du vet uansett at du skal det, og sånn vil det jo også være, det å bli mamma, eller det å gifte seg, ja. At du vet at ja, men det, dette her er jo det riktige. Det er riktig å være trofast selv om ting er vanskelig, ikke sant? At du har noe som er dypere der da, enn bare om du føler for å ta klesvasken den dagen igjen, ja. Så er det noe dypere der enn bare om man kjenner for det eller ikke. Absolutt, og det på de kjip eller verste dager når man bare er så ferdig med klesvask og alt mulig, så er det jo ingenting annet som kan gi meg glede i det jeg gjør enn Guds ord, og at det er noe dypere og bredere vi lever for. Og jeg ønsker å gi Gud ære gjennom hvordan jeg lever, og ja, ære han. Jeg tenkte at altså Bibelen sier i ordspråkene 22:6, så står det, lær den unge veien han skal gå, så forlater han den ikke når han blir gammel. Altså oppdraget som mor er ikke først og fremst å oppdra et selvstendig individ som kan på en måte reise hjemmefra og utrette ting, men det er jo å disipliggjøre ungen og fortelle barnet ditt om Jesus, ja. Hvem det er skapt å være, ja. hvem skaper han er. At, ikke sant? Det er jo hele... Hele den pakka der, holdt jeg på å si, det er jo misjonsmark hjemme. Ja, og så er vi skapt til å bli flere. Og det er jo det som du ser helt i begynnelsen av Guds ord i første Mosebok, kapittel 9, at det, vi er kalt til å bli mange, til å bli flere. Det er ikke sånn at de fleste skal være alene og bare gjøre hva enn de vil, men de fleste av oss er kalt til å være familie, få barn. Så det er jo noe som, ja, det er jo et oppdrag da, som er gitt. Ja. Til oss fra Gud. Ja. Det er det. Så vil jeg også bare slenge inn at altså det står at altså barn er en gave fra Herren, livsfrukt er en lønn, står det i salmene. Altså det er ikke sånn at nå vil jeg ha barn, og så kan du, ikke sant? Du kan ikke styre det selv. Du kan prøve, men det er Gud som bestemmer, og hvert eneste barn som blir født er en gave og et under. At det er fantastisk at ikke vi har kontroll over det. Ja. At det, vi får barna fra Gud. Ja, for det er veldig sant. Også sånn når man snakker om barn, så er det jo også par som prøver, og liksom som sliter med å bli gravide. Også sånn som du sier, at det er jo nettopp ingen garanti, men det er en gave hvis du får det. Og så av og til så ser veien litt annerledes ut for noen par. Men jeg har bare tenkt på at det betyr ikke at ikke du kan være en mor. Altså, menigheten trenger mødre. Og der kan du få lov til å leve ut det kallet mot søstrene dine i Kristus. Det trenger vi veldig, noen å se opp til. Så, ja. Ja, det er helt sant. Og viktig å tenke på at for de som faktisk ikke har muligheten, så er det alltid noen andre du kan være mor for. Og folk som kommer til menighet som aldri har hatt, for eksempel, en mamma som har hatt tid til å kanskje lære, og som kanskje ikke er frelst heller, ikke sant? Og så
tenk å kunne være den for noen da, som trenger noen å prate med, og som ja. Kan på en måte være nesten som en mentor eller medvandrer som gjenger sammen med deg, og mm. at det er så viktig, selv om man, faktisk, selv om man ikke kan få barn selv, så trenger vi det mm. veldig. Ja, mm. absolutt. Mm. Jeg tenkte jeg bare ville slenge inn en liten sånn det kan være at en har liksom veldig sånn bastante, eller sånn dette er riktig, det er feil. At en har gjort det, liksom, det er lurt å få barn tidlig, det er lurt ja. Å gifte seg tidlig, det er lurt å, ikke sant, sånn og sånn og sånn. Og så sier du det her, og er 30 år singel. Mm. En kan ikke, mm. Altså livet ser jo ikke alltid ut som en har lyst til i hodet. Og sånn er det når en ser ut på andre også, at det er kanskje lett da også å tenke hvorfor gjør det ikke sånn og sånn, men så kjenner en ikke til situasjonen din sin. Mm. Så det er helt klart at det finnes riktig og galt i forhold til hva man bør gjøre rundt familie og sånn i forhold til Bibelen. Mm. Så er det ikke alltid det på en måte helt sort-hvitt på liksom utrettelsen av det. Ja. Det er veldig sant. For det er jo det poenget med å adressere de tingene. Det er jo ikke fordi at vi skal lage sånn en ferdig mal, så skal alle passe inn i den malen. Men altså, ting vil jo se ulikt ut for ulike familier, og det vil jo folk vite best for seg selv, men det er jo mer å adressere, for det er mye levende kultur som snakker så annerledes om familie, som snakker så annerledes om barn. Ja. Og det er jo klart at selvfølgelig blir jo vi, selv om vi er kristne og gjenger menighet, selvfølgelig blir vi påvirket av det. Mm. Og derfor er det så, det er jo kanskje det som gjør at vi der som gjester nå, Mette, til å kunne belyse de tingene, at det gjenger faktisk an å tenke litt annerledes. Det gjør det. Ja. Og jeg tror det er viktig, fordi at barna er så viktige, og vi lever i et samfunn som ikke prioriterer barna. Vi prioriterer vi voksne og vår frihet. Mm. På mange måter. Ja. Mm. Ja. Og det gjelder også både de ufødte og de fødte barna. Ja. Mm. Ja. Det er sant. Går vi mot en avslutning, eller vi har du med? Vi er mot en avslutning. Sagt, men sikkert. Sagt, men sikkert. Vi har jo et siste spørsmål. Ja, ja, det var det jeg tenkte på. Det var det du tenkte på, ja, men det kan du ta. Er vi klare på det? Ja. Ja. Finale. Finale. Mette, ja. Hva har du lært? Oi, av å bli mamma. Mm. Jeg har, det husker jeg fortalte den en gang også. Noe av det jeg har lært er at man har tatt mange ting veldig for gitt før man fikk barn. Det å kunne dusje, det å kunne spise, drikke varm kaffe, som ikke er kald altså, ja. Som ikke har stått på benken i 2 timer. Ja, å kunne gjøre sånne ting er nåde, gitt av Gud, en gave. Og ja, så Gud har lært meg å bli mer takknemlig for de små tingene som jeg før bare har tatt for gitt. Og ja, jeg hadde jo så mye mer jeg tenkte på, men jeg vet ikke om jeg kommer på noe mer. Nei. Akkurat nå. Nei. Nei. Kanskje. Hva har du tenke på hva du delte med meg sist? Jeg kan se på dette her, for jeg tror jeg har skrevet litt der. Ja, det andre er litt det jeg snakket om i sted, at jeg har lært at, ja, eller bare det å bli mamma, lære meg daglig å legge ned mitt eget liv. Bli lik Kristus med å tjene mitt barn og min mann. Mm. Og så føler jeg liksom, jeg føler at det har blitt mer konkret etter å bli mamma. Mm. Fordi at med Gedrus så har det liksom vært, jeg er mer egoistisk der. Det er vanskelig for meg å legge ned mitt liv i møte med han nesten. Men med barnet mitt så er det akkurat som at mine behov er bare lagt under automatisk. Eller er det lettere for meg på en måte å tjene Ask. Mm. Selv om jeg skal tjene begge og ikke være egoistisk. Men ja, det er en posisjon som tvinger meg til å bli mer lik Kristus. Mm. Og det liker jeg veldig godt. Mm. Selv om det er beintøft. Og ja, det kan være veldig tungt å tjene andre, men vi vet jo at det er der vi vil gå. Ja. Og så skaper jo det jo
en slags dypere glede også da, at når man gjør noen tøffe ting, så kan jo det gjøre at det, gleden også blir jo mye større enn når man bare lever for seg selv. Så det er jo litt også det vi prøver å få fram, at ja, det kan være tøft og krevende til tider, men så er det også, så ville man ikke bytte det ut for noen ting annet. Så at man prøver å snakke litt sant om hvordan det faktisk er, samtidig. Og fint det. Og, ja. Det er helt fantastisk. Det er det beste å bli mamma. Det er, ja, altså, å se Ask nå, som nå har vokst seg til og kan si noen ord, og som driver og tuller med meg, og er, han er et eget menneske. Det er helt fantastisk å se på og være med på. Synes du gjør det? Ja. Ja. Vår lille gutt kan brøle hvis han sier å leve. Og så sier, hva sier søvn? Så går han rundt. Ja, han har lært seg det. Jeg er veldig stolt. Ja. Skal vi gå mot eller anbefaling? Ja. Vi har jo, tror alle, vi har noen ting vi skal anbefale i dag. Jeg har ikke. Du er ikke? Nei, jeg har... Jeg vil anbefale en episode av Kulturkrigen, og den episoden heter La mamma være hjemme. Den synes jeg var, jeg har hørt igjennom den, jeg synes den var veldig interessant. Gøy. Ja, og gøy å høre noen belyse, ja, belyse det temaet og snakke om det. Og så, ja, nei, det var den episoden jeg tenkte å anbefale. Ja, ærlig så, det er jo litt, eller, det er innenfor tema. Det er The Genesis of Gender. Det er da en professor i kjønn som har undervist i alle år og vært kjempeliberal, og så har hun blitt katolikk og skriver veldig, veldig bra og utfordrende på mange temaer. Så den vil jeg anbefale. Og så, ja. Her er også man kan søke opp Susan Schaefer. Hun er datter til Francis Schaefer. Har mange gode lectures om det å være hjemme og være mamma i møte med ulike aspekter. Så hun vil jeg anbefale. Hun har skrevet noen bøker også. Så bra. Ja. Da sier vi tusen takk til deg, Mette. Takk for at jeg fikk komme. Ja, det var veldig gøy å ha deg som gjest. Endelig. Endelig. Ja. Og hvis du ikke har noen spørsmål, så kan du ikke sende spørsmål til oss på Instagram eller på mail til sarapodden@teologitavla.no. Det er veldig gøy. Eller gi en tilbakemelding hvis du har fått noe ut av episoden eller noe som er skjedd, eller kanskje du har sendt det til noen, og så har de blitt nysgjerrig på tro. De har jo opplevd at noen har sendt, de har sett noen av videoene som vi har lagt ut, og så sender de det til noen som ikke er kristne. Så hvis du ikke har noen sånne tilbakemeldinger, så er det jo veldig gøy for oss å få sånne type meldinger. Så da sier vi takk for nå, og så, jeg vet aldri hva jeg skal si på slutt om vi snakkes i neste episode, men vi høres i neste episode av Sarapodden.